Målet til kunden som er best til Fosen, det er jo da å effektivisere båten med tanke på minst mulig utslipp og drive miljømessig bra. Og det gjør de jo da med å montere batterier. Da lader de jo strøm fra land, og i stedet for å gå på vanlig diesel. Og det i tillegg til miljøgevinsten, så får de jo også rimeligere drivstoffutgifter da, siden det blir strøm i stedet for diesel. Jeg tror det at de hadde tillit til at vi kunne klare ombygningen på innenfor de rammene som de hadde. Og de vekla også å utføre dette i Norge, den tryggheten det gir, sammenlignet med utlandet. Og akkurat nå har jo det vært bra, når vi har kommet midt opp i en sånn koronasituasjon. Batteripakken og en stor del av leverandørene blir også lagt i Norge. Så jeg tror vi klarte å tilby en trygghet for rederiet. Den første båten kom her i januar og skal være ferdig nå til sommeren. Den neste båt skal komme i september og være ferdig over nyåret. Så det er jo en stor og langvarig kontrakt for skipsoperasjonen.